det den som spa. I her sånn har spa hos det. Det lenge siden jeg har kjørt det. Her det enda jævlig, ja. Her sånn. Mhm. Et ditt går jævlig, ja. Fantastisk. Hotellet her, sånn. Mm-hmm. Det Morgan som han skal kjøre der. Håndbygget engelsk bil. Dette, den dyr, altså. Hvor for den, da? Skikkelig moro. Jeg er så mye gjerne folk, så jeg fyr. Lukter bensin, dette. Så fin den bilen hans. Bare la ham, og jeg skal ta video. Stiger bensin. Det ikke svinger av det, Josef. Grand Prix. Kommer en bak han. Ja. Og gymmene var jo også 70-80 år, vet du. Sommer her. Her det full sommer.
ha is? Vil du ha softice i beger, eller? Vil du ha kuleis? Beger. Ja, men de har sånne kuler også. Ja, det går bra. Hva vil du ha? Jeg vet ikke. Panini og toast. Ja, yeah, vi kan bare si det der også. Ja. Bra. Har du ikke video da? Jeg har video. Ja, da venter jeg til du er ferdig. Jeg skal ferdig da. Hindringer som vi mennesker klarer så fint å forholde til. Ja, mye variabler også, vel? Datamaskinen ikke skjønner noen ting. Ja, nei, ok. Strømmen med vannvarer er sikkert variabler. Ja, det er. Motsetter som har kjøret, og så motsetter 6 i noen gang. Thank you.
det billig. Har du spist opp her? Som in som out. So fast. Thank you.
Sånn er det på lang avstand. Den sto nærmer, skjønner du. Son var det sted I Norge som hadde lavest sjømannsskatt. Derfor var det så innmari mange sjømenn som hadde adresse I Son. Mm-hmm. For å få lavest mulig skatt. År gammel, det hvite huset. Det historien om det hvite huset. Thank you.
bil og syklist. Der! Det var blomster i. Dette heter Spinnerigården, så her drev de og lagde tweed fra gul. Lagde klær I gamle dager. Mm-hmm. Bildingen 1761, ser du, står over. Ja. Där. Se. Jag tror det är. Se, ja, fint. Det är fint. Ja. Det var liksom sentrum på sånn liksom, I gamle dager. Jeg husker når jeg var et par og 20 år, så hadde jeg kolialbutikk som var kunde der. Mm-hmm. Det ikke noe nære. Put my feet.
hvite huset rett frem der sånn. Det var oppe å si Kajas minner, det var gamle hjem før. Mm-hmm. Privat drevet, tror jeg. Tror du kunne betale for å bo der hvis det var blitt 90. Det kanskje gamle hjem nå, vet du. Hele greiene har sånn. Det ser plakat der. Jeg har fått vinmonopol og nille og greier. Ja, det var fantastisk. Det har jeg ikke sett før. Her borte så går elva opp til Hølen. Og I gamle dager så sto jo havet 3 meter høyere da, I 1600. Da kunne båtene kjøre inn her helt opp til Hølen. Her jo nesten oppe ved Måseveien. Vi ser ned når vi kjører en broa. Det den gamle broa, eller? Det var ikke broa I gamle dager, sånn. Det broa på gamle dager? Nei, det var ikke broa, for da kjørte de inn med båter med master her. Men det jo... Vi kan kjøre langt, langt oppover. Faktisk lakse rett. Fint, ja, nå kan vi kjøre gjennom hele Sund I en vending nå, da. Ja. Opp forbi torvet og så de trange gatene øverst. Sånn, det highlight fordi at det så kort vei fra Oslo.
ja, han bak på motorsykkelen gjør ut så sa. Motorsykkerne, at man ligger bak og stresset helt siden